Hei, jeg Ingeborg fra Viasat Film. Du treffer meg enten på Facebook-siden vår, Viasat Film, eller på Twitter, der navnet mitt Ingeborg Film, eller selvfølgelig her på kanalen Viasat Film. Sendingen sponset av Viasat Film. Hjertelig velkommen til Se og Hør TVs Grand Prix forspill, og endelig kan jeg ønske velkommen til Oslo Spektrum og den store finalen I Melodi Grand Prix 2013. De siste ukene har vi reist landet på kryss og tvers. Vi har sett utallige musikalske bidrag. Vi har stemt, vi har heia, vi har blitt litt skuffet noen ganger, vi har blitt veldig glad mange ganger. Og vi har heia på alt fra rockabilly og metal til disco og folkemusikk og country. Og I kveld så skal det altså endelig avgjøres hvem det som skal representere Norge I den internasjonale finalen I Malmö I mai. Og det begynner så smått å fylle seg opp her I spektrum av festkledd publikum, og vi klare, og I kveld så skal det ikke spares på noen ting. Det klart for Grand Prix-fest. Og for deltakerne så det klart at de siste ukene har vært en endeløs rekke av lange prøver, nerver som ligger tjukt utenpå, gleder og nye venner. Så det vi har gjort at vi har fulgt de 10 finalistene de siste dagene før finalen her I kveld. I dag har endelig den store dagen kommet for våre 10 finalister. Deltakerne har ikke hatt noen problemer med å få tiden til å gå, og har vært fullt opptatt med blant annet lydprøver og tilpassning av kostymer. Vi ble med noen av finalistene inn I garderoben og på konsert noen dager før finalen. Du har jo kanskje en av de beste sveisene I Grand Prix. Tar det, hvordan forbereder du den? Nei, det jo, den må bare få opp stivelsen, så... Svar ærlig, 2 minutter I dag morges. Ja. Det ikke mer altså, nei, det imponerende. Mm, og det blue suede shoes du har på bena? Nei, de ikke sveida, men de I hvert fall blåe. Ja. De står stille med vassene. Skoene må matche instrumentene. Ja, mer eller mindre. I hvert fall sånn golunde. Ser logoen og sånn. Altså, det eneste forskjellet fra demmes jakke og min jo at jeg har, ja nå jo ikke den der, jo det vel. Jeg har jo sånn hvit her, og så har de noe, hva det for noe der da? Det jo snørrefil det da. Vi jo helt like, ikke sant? Så vi har liksom klassisk Holloway, men de har gromt logoen, og så har jeg hvit, ja det her jo liksom kjolen da. Så har vi liksom det hvite, og så har vi vest og sløyf og svarte vi da. Altså, sånn har ikke du vel. Nei, sånn har ikke jeg. Jeg kjører original, og vi kjører med twist. Du fikk ikke dressjakken eller underboksen til ditt rykk? Den har jeg med, så henger jo ikke der. Det jo den han har der. Ja, den har jeg der. Det liksom vårt triks da, for å stresse de andre artistene før finalen, det viktig. Stresse de litt. Hvordan gjør dere det? Ja, da sender vi altså Kjetil ut I gangen for å spille vakker. Av saksofone musikk. Sødmefylt, sånn at de bare, hæ, hvordan kan de være så rolig? Skal ikke vi tørre enda vi går med oss litt på tur her? 2, 1, 2, 2, A! I salen, som moralsk støtte? Familie, kjærester og venner. Vi veldig heldige som har en veldig stor gjeng som møter opp og skal støtte oss. Og det er veldig deilig, for da hvis man blir litt stresset før man skal på, hvertfall så det for meg, hvis jeg tenker på da at liksom mamma og pappa og lillebror sånn sitter I salen, så blir jeg så rolig, for da tenker jeg sånn, de elsker meg jo uansett hva som skulle skje. Så da blir jeg litt sånn, ok, men det faktisk liksom, det det viktigste. Og så vi veldig glad for at folk kommer og møter og støtter oss. Alright!
finalen i Larvik så var det kveldens aller yngste deltaker som ble den store vinneren. 16 år gamle Adelene fra Horten, hun hadde aldri sunget noe annet sted enn i gymsalen på skolen, men i Arena Larvik feide hun alle konkurrentene av banen og sto igjen som den store vinneren, og hun må finne seg i å ha et ørlite favorittstempel her i Spektrum i kveld. Det blir nok ikke så mange flere gymsal-opptredener for Adelene. Nå har hun kommet i stallen til David Eriksen, som blant annet er manageren til Tone Damli Åberge. Og de to jentene, Tone og Adelene, de har litt felles mer enn manager, for Tone ble i sin tid også kjent da hun var 16 år. Så hun vet en ting eller to om det å bli kastet inn i rampelyset. Adelene er vår nye baby i Eccentric. Og i Eccentric så er vi veldig opptatt av å støtte hverandre. Og jeg har møtt Adelene en del ganger i det siste, og ser på henne som noe veldig, veldig spennende. Veldig talentfull, ung, usikker, men har det som skal til. Og jeg synes låta dritkul. Jeg synes hun leverer som hakka møkk. Og så elsker jeg at hun er hun der. Hun er fra Horten nå. Alt er greit. Adelene er bare 16 år. Like ung var Tone da hun slo gjennom i Idol i 2005. Og Damli kjenner seg igjen i det nye stjerneskuddet. Veldig masse likheter i forhold til det. Jeg hadde ikke kjempemasse erfaring jeg heller, foruten om show på skolen og lokal arrangement. Idol er jo litt sånn, da får du en viss opptrapping, mens Grand Prix er det bare straka vegen rett opp på den største scenen. Der hun står med sitt egen nummer, sin egen låt, så det er jo kjempeskummelt. Og jeg beundrer henne dritmasse. Jeg vet at hun har masse nerve, men til tross for det så klarer hun å levere så sinnssykt bra. Og så er hun bare smashing, beautiful og ha en dritbra stemme. Og mens Adelene står på scenen i Oslo Spektrum, skal Tone prøve å imponere svenskene i Melodifestivalen. Det er jo morsomt. Det er egentlig veldig morsomt at vi kommer fra samme manager og vi skal stå på Melodi Grand Prix, bare henne i Sverige og jeg i Norge. Det synes jeg er veldig stas. Og så er vi sikkert nervøse på samme tidspunkt, da føler man seg ikke så alene. Jeg er jo ikke så erfaren, men masse lykke til. Jeg sender deg en god melding også. Kjære vakre Adelene, vi elsker deg, og vi vet at du er dritbra. Stå på, vinn hele driten, så snakkes vi to i Malmö. Ja, da gjenstår det å se da om Adelene og Tone møtes på scenen i Malmö i mai. Og en som ikke overraskende har ganske sterke meninger om hvem vi burde sende til den internasjonale finalen, det er Jostein Pedersen. Mr. Grand Prix himself, han har fulgt sirkuset fra innsida i årevis, så vi spurte han rett og slett hvem bør vi sende til Malmö. Jostein Pedersen var i mange år NRKs ekspertkommentator under Melodi Grand Prix, og han lar seg fortsatt overraske av det musikkonkurransen har å by på. Her er det jo alt, altså, fra hedensk rock og opera, og det er rockabilly, og det er disco, og det er folkemusikk, og det er sødmefylte ballader, og det er heisa sanger. Og så det er nesten spørsmål om smak og behag, og så tror jeg at det kommer veldig an på de tre magiske minuttene de står på scenen, for det er da det gjelder. Grand Prix-eksperten er ikke imponert over årets deltakere, men tror det er de 10 beste som møter i finalen lørdag kveld. Det har vært mye rart i år, synes jeg. Mye urutinerte artister, og det er klart man skal ikke forlange av noen som aldri har opptrådd offentlig før, at de plutselig skal beherske et sånt format det er å synge foran flere tusen mennesker og på en direkte sending på fjernsyn. Og det gir så mange utslag i for eksempel nerver, og det at folk synger surt, det har jo vært en gjenganger i år. Det behøver jo ikke bety at de ikke kan synge, det er jo rett og slett bare at de ikke klarer å kontrollere nervene, og det har jo med teknikk å gjøre. Så det har vært mye rart i år, men sånn sett så er det vel kanskje de 10 beste av alle 21 som vi i kveld ser i finalen. 18. mai møtes Europa i Eurovision-finalen i Malmö, og Pedersen synes det er vanskelig å spå hvem vi burde sende til Sverige. Det er vanskelig å si, for vi vet jo svært lite om konkurrentene. Men jeg tror nok at så fremt det er noen som skiller seg ut og som kan formidle det sangen betyr, og som er trygg og god og som kommer gjennom ruta, rett og slett, så tror jeg at uansett hvilken sjanger, at man har store sjanser.
Artistisk så jo kanskje Vidar Busk og Sirkus Eliassen og Margrethe Berger de tre som skiller seg ut som har artist i seg i tillegg til bare å være gode vokalister. Så jeg tror nok at de tre skiller seg ut og en av de tre vinner. Ja, så gjenstår det å se da om Jostein får rett når alle stemmene telt opp på slutten av kvelden. Melodi Grand Prix ble sparket i gang i Steinkjær for tre uker siden. Helgen etter gikk turen til Florø. Forrige helg var det Larvik som var vertsby, og nå står vi altså her i Spektrum. Vi har sett storslått natur, vi har hørt storslåtte musikalske innslag, vi har vært med på oppturene og vi har vært med på nedturene. Det er tid for et lite tilbakeblikk. I år startet showet i Steinkjær, der datarock, Vidar Busk og et hardrockband flankert av Emil Soli Tangen skulle stjele showet. For et rettig apriliv, altså, det kjenner jeg fort kan bli vant til. Datarock! Hvordan smaker seieren? Det er fantastisk! Uken etter var det Florø som skulle få besøk av MGP-sirkuset. Delfinalen var full av tidligere sangkonkurransedeltagere og en låtskriver som hadde vunnet den europeiske finalen. Jeg vet liksom hva folk liker å høre på en lørdagskveld da. Hans-Erik Dyvik Husby gikk på hodet ut av konkurransen, men hyllet vinneren Margaret Berger. Og selvfølgelig vant hun. Ja. Den er en tung låt, veldig bra låt og står der som en gudinne liksom. Det er helt fantastisk at hun går videre og hun kan gå hele veien til Malmö, så tror jeg da. Jeg er utrolig glad, men jeg tror ikke jeg forstår det her helt før i morgen. De to andre plassene gikk til Ann-Sofie Pettersen og gruppen Fjellfolk. Så var det klart for Larvik, det siste stoppestedet før finalen i kveld i Oslo Spektrum. Her stjal en 16 år gammel jente showet med sin latino-inspirerte sang og dans, mens skumle rockere og en hardt arbeidende popstjerne måtte reise tomhent hjem. Helt merkelig! Herregud, nei, det stemmer ikke. Nei. Gaute Ormåsen og Sirkus Eliassen tok de andre plassene, men kvelden var det Adelén som eide. I kveld er det klart for en ny konkurranse i Oslos storstue Oslo Spektrum, der oddsmakerne allerede har funnet sine favoritter. Det som derimot er spikret i stein, er at i kveld skal Norges neste Melodi Grand Prix-vinner kåres. Det har vært en lang og morsom vei mot Spektrum, det er det ingen tvil om. Og Erik Solbakken, han har losa oss så trygt gjennom alle lørdagene. Med det velkjente smilet sitt, så føler du deg liksom trygg på at det er riktig vinner som blir valgt. Og Jenny Skavlan, hun beskriver han som en fjellgeit. Hun sier at han er sånn lystig og spretten og fin, og som hopper ut i alle utfordringer. Og i kveld så er nok fjellgeita Solbakken litt ekstra spent. Og det er ikke bare fordi det er storfinale i Spektrum, men Erik, han blir pappaen i disse dager, og kona hans, hun kan faktisk finne på å føde i kveld. Og hvis hun skulle begynne å føde for eksempel nå, da kan jo ikke Erik lede kveldens finale. Og da er det godt å vite at hvis han må kaste seg i en taxi, så har han verdens beste standby. Erik Solbakken har sammen med Jenny Skavlan loset NRK seere gjennom tre delfinaler i Melodi Grand Prix. Og programlederen er veldig spent før kveldens store finale. Jeg driver og går og lurer på hvem som kommer til gullfinalen, og ikke minst hvem som vinner. Det er veldig spennende, og hvertfall når du hører prøvene her i Spektrum. Han vil ikke røpe hvem han håper skal representere Norge i Eurovision. Skal du stemme? Neida, jeg kommer ikke til å stemme. Det har vi ikke tid til. Rett og slett. Men jeg kan jo be andre folk stemme for meg hvis jeg vil det. Om ikke lenge blir Solbakken pappa for aller første gang. Kona Ellen kan føde når som helst, og dersom barnet melder sin ankomst på lørdag, har Erik et S i ermet. Da har jeg en reserve som heter Gård Magnus. Så da satser jeg på at det blir en glidende overgang der. Han er jo far, så han kjenner jo godt til det. Så han stiller meg spørsmål som jeg ikke kan svare på, og så spør jeg da min kone, og så er det sånn, ja, hun er litt sånn og sånn og sånn. Så ja,
Så han har veldig oversikt både med jobben her, men også på mitt privatliv, veldig. Så det jo koselig. Hva slags spørsmål det du ikke klarer å svare på? Nei, det sånn om det... Det var blant annet om, har det festet seg? Det hadde jeg aldri, hva å feste seg og sånne ting. Det de som har vært gravide, de skjønner det. Det har blitt skrevet mye om Skavlans flotte antrekk, og skjønnheten roses for sin fantastiske motesans. Solbakken har ikke fått like mye oppmerksomhet for sine dresser, men misunner ikke sin vakre kollega. Altså, jeg har fått veldig mye skryt for antrekket, altså. Først og fremst fra min egen familie, i form av tekstmeldinger, og ja, egentlig bare det var en tekstmelding jeg fikk. Du vet hva, jeg godt vant til å stå ved siden av både vakre kvinner og vakre kjoler. Og da vet du da at da blir du litt som de grå gardinene, men de trengs de også for å la liksom blomsten i vindueskarmen skinne. Altså. Så hva kan han gjøre liksom? Jeg tror, hvis jeg hadde kledd meg helt kliss naken, jeg tror, ja, forhåpentligvis hadde noen lagt merke til det, ellers hadde det vært litt pinlig, men ja. Jeg tror jeg skulle gjort ganske mye for å få den kjoleoppmerksomheten. Så det det vi kan vente oss på lørdag? Et lite naken Solbakken om nakensjokket, kolon, det blir heftig. Ja, så hvis Erik da blir nødt til å løpe før sendingen kommer i gang, så er jeg sikker på at Kåre Magnus tar det på strak arm. Det har vært en intens og lang reise for kveldens 10 finalister. Og de hadde veldig forskjellig utgangspunkt. Noen sto på en scene for første gang, noen har spilt 100, kanskje tusenvis av konserter, noen var store stjerner fra før, og noen var helt ukjente. Men det er klart, når man tilbringer så mye tid sammen, det er så mye nerver og så mye spenning, da blir man knyttet tett sammen. Så vi fikk lov til å bli med de i går, kvelden før kvelden, hvor artistene ladet opp sammen med litt vin og mye sang. Fredag kveld samlet Melodi Grand Prix-deltakerne seg til det siste felles måltidet før finalen i Oslo Spektrum. Stemningen rundt bordet var god, og finalistene så frem til den store dagen. Det er dagen før den store finalen, og alle er samlet til et måltid. Det er litt som siste, the last supper. Det siste måltid, ja. Nei, jeg synes at altså, nå feirer vi den store festen som kommer. Dette er ikke avsluttet igjen, dette er starten på Gilde. Så for å si det sånn, er vi klar for i morgen, gutter? Ja! Margaret Berger hadde ingen planer om å ta den helt ut, men lovte å ta igjen det tapte på finalefesten med en ny fantastisk kjole. I morgen kveld er du her igjen på Hard Rock Café, finalefesten. Hvordan tror du den blir? Jeg tror jeg blir veldig, veldig fin. Og så har jeg fått lånt meg en utrolig fin kjole som jeg gleder meg til å ha på meg, uansett hvordan det går. På scenen eller bare på festen? Bare på festen. I morgen står du på den store Grand Prix-scenen i finalen. Hvordan står det til med deg i dag? Du har det veldig fint. Jeg følte jeg hadde en utrolig bra prøve i sted. Der jeg fikk til å synge bra og huske alt jeg skulle gjøre. Sånn at hvis det blir sånn i morgen, så skal jeg være fornøyd. Årets to yngste deltakere, Adelene og Anne-Sophie, merket ikke noe til nervene i går kveld, men regnet med at adrenalinet kom til å sette inn minuttene før opptredenen. Nå er vi ganske rolig. Ja, nå er vi rolige. Nå har vi fått i oss mat og bare hygger oss. I morgen kommer vi nærmere. Litt mer i morgen, tror jeg. Ja, sånn backstage, så kjenner du kanskje litt på det. Når du hører publikum og sånn, på prøven og sånn, nå så har det ikke vært så veldig mye liv. Akkurat da blir man litt mer rolig, og i morgen tror jeg det kommer til å være litt mer adrenalin. Ja. Da er det ikke lenge igjen til NRK starter sin sending fra den store finalen i Melodi Grand Prix 2013. Dere må huske å se på Se og Hør TV etter at NRK er ferdig, for da er vi de aller første som er på plass med live-intervjuet med kveldens vinner. Så gjenstår det bare for meg da, å takke for følge i Steinkjær, i Florø, i Larvik og i Spektrum i kveld. Og hvem vet, kanskje ses vi også i Malmø. Ha en strålende Grand Prix-kveld, i hvert fall vi ses. Sendingen er sponset av Viasat Film. Hei, jeg er Ingeborg fra Viasat Film. Du treffer meg enten på Facebook-siden vår, Viasat Film, eller på Twitter, der navnet mitt Ingeborg Film, eller selvfølgelig her på kanalen Viasat Film.